Fantastisk å få applaus for å åpne kjeften. Tusen takk. Det tyder jo på at dere en positiv gjeng. Jeg kjenner det. Dette her kommer til å bli veldig hyggelig. Ikke for det. Jeg vet jo også at dere en kritisk gjeng. Dere kommer til å vurdere meg sånn, ut fra hvor mye dere ler og sånne ting, ikke sant? Det jo, men det jo en del av pakka, så det greit. Men jeg vil at dere skal vite at jeg kommer til å vurdere dere ut fra hvor mye dere ler. For jeg har, altså jeg har lagt til grunn at dere en rimelig oppegående gjeng. Så jeg har lagt nivået på dette showet temmelig høyt. Men nå det jo sånn at jeg har jo så intelligent humor at noen ganger så det jo bare jeg som skjønner. Så jo fare for at jeg har lagt lista for høyt for dere. Så det jeg har gjort, det at jeg lagt inn et par litt sånn avanserte poeng ganske tidlig i showet. Og så ser jeg hvordan dere responderer på den. Og hvis det på en måte ser at det ikke funker helt, så justerer jeg litt ned. Men vi begynner der vi nå. Altså, så skjerp dere, skjerp sansene, ikke sant? Prøv å følge med. Så ser vi om dere henger med. All right? Ok, da setter vi i gang. Jeg har en av mine mange utfordringer det siste året. Det knyttet til at min eldste mann, han blitt 15 år. Og da jo tida for den store samtalen, ikke sant? Om farene ved voksenlivet, ikke sant? Alkohol, sex selvfølgelig, og ikke minst farene ved å blande sex og alkohol. Og det har gått utrolig trått, for jeg har satt meg ned sammen med den gutten som jeg så glad i. Flere ganger, og hver gang så tenker jeg, hvordan skal jeg kunne advare han mot å blande sex og alkohol, når jeg vet at hadde det ikke vært for den blandingen, så hadde jo han aldri... Og derfor så jeg er litt sånn ambivalent, disse advarslene mot alkohol, og du skal ikke drikke foran barna og alt det greiene der, for jeg vet oppriktig ikke hvor mange av mine tre unger jeg hadde hatt. Kanskje ingen. Jeg hadde i hvert fall ikke hatt de samme tre ungene. Og når du vet hvor viktig alkohol har vært for ungenes tilgivelse, da føler jeg at det litt sånn, jeg føler jeg litt sånn hyklersk, ja. Å la være å drikke foran unga. Jeg vil ta... Jeg vil ta... Et skritt lenger og følge med nå. Nå kommer en av de vitsene. Jeg vil si det, at det å ikke drikke foran unga, det omtrent som å ikke la dem bli kjent med sitt biologiske opphav. Men litt sånn blanda, det var bra her. Det jo et sånt dilemma. Hvis dere kan øke innsatsen litt oppi her, så kan vi holde nivået, eller så kan jeg justere litt ned. Jeg har alle nivåer inne, så det bare å velge. Vi prøver litt på samme, så justerer vi egentlig på neste. Ok? Jeg hadde aldri endt opp med hun jeg gift med. Uten alkohol. Jeg hadde i hvert fall ikke vært gift fremdeles. Jeg har jo sett hvordan jeg ser ut når jeg speiler når jeg kommer ut av dusjen. Altså, jeg omtrent der nå, at jeg trenger en drink bare for å tåle mitt eget speil. Kan du bare tenke meg hvordan det er for henne? Men, med litt, det bør ikke være mye, med litt promille, så blir
verden annerledes. Jeg skjønner at verden ikke endrer seg, at det er oppfatningen og vurderingsevnen, men likevel, det gjør blant annet at min kropp, den blir charmerende. Det er ikke mine ord. Så når vi deler en flaske vin på en fredag, så blir det gjerne god stemning. Noen ganger blir det veldig god stemning. Og en gang iblant så blir det så god stemning at varsellampene begynner å blinke, ikke sant? Fare for appoklatt. Og appoklatt, det er ingen som vil ha. Det er vel at appoklattene må være de som har mest å takke alkoholen for. Jeg anslår at 90% av alle norske appoklatter er et resultat av kombinasjonen dårlig skavlan, god rødvin. Og da skjer det ting, ikke sant? Det er da det skjer. Og så går det, dette er morsomt, så går det 3-4 måneder, så er de ute blant folk, og så sier de: nei, vi fikk så innmari lyst på en liten en til. Det er ljug, det er rein ljug. Jeg har litt personlig erfaring på dette her. Da jeg var 40, så hadde jeg fått de to ungene jeg skulle ha. Og så hadde jeg beregnet at minstemann kom til å flytte ut når jeg var sånn 56-57, hadde jeg anslått. Så jeg hadde begynt å planlegge den fasen i livet. Hadde begynt å se litt på noen leiligheter i Spania. Hadde begynt å tenke på, ja, når kan du redusere jobbinga og uten å tape pensjonspoeng, ikke sant? Det er sånn en greie. Og en kveld jeg satt og regnet på disse pensjonspoengene, så kommer kona inn, og så sier hun: du, det ser ut at vi skal ha en liten en til. Det var to tanker som bare slo inn i huet på meg. Og den første, det var: nå begynner du, vet du, det der elevene, det der sikkerhetshysteriet. Nå må jeg ned i kjelleren og finne der grinna som skal fjellet en tak. Og så der pluggen i stikkontakten, så jeg ikke får brukt den på år og da. Og så der stopperne på kjøkkenskuffen, og det er et forferdelig mask. Jeg sa jo ikke det da. Jeg husker ikke hva jeg sa. Jeg tror jeg sa det sånn: så gøy. Men så la jeg til: du, denne gangen, kan ikke vi drite det der sikkerhetsutstyret her hjemme og i bilen og sånt? Kødder du, eller? Kona mi snakker ikke sånn, men jeg valgte å anonymisere. Nei, altså nå har vi vært sånne overskyttende curlingforeldre i to runder, og vi vet jo hvordan det går. Så vi får jo sånne unger som ikke tåler noen ting, bare se på dem, så begynner de å grine. Sier du et eller annet som de ikke liker, så er de krenka. Altså, våre unger, de kommer til å vokse opp og bli sånne folk som nekter deg å kalle pappaen og pippi for negerkonge. Du kødder nå? Nei! Altså, når vi er ute og leker, så står vi ved siden av dem. Hvis de har lyst til å klatre opp et tre, så sier vi: nei, du får ikke lov. Hvis det nærmer seg en trafikert vei, så er det alarm. Det var jo ikke sånn da jeg vokste opp. Atle, da du vokste opp, da løp unga ut i veien, og så ble de påkjørt. Og det blir de ikke lenger. Og der, sa jeg til sønnen min, der slutter den diskusjonen. For mora di har jo helt rett i at det var jo mange flere unger som døde i trafikken da jeg var liten enn nå. Stor forskjell. Men det er jo statistikk. Altså, jeg er jo opptatt av verdispørsmålet her. Så da jeg var liten, da sa vi: jeg er helt uenig i det du sier, men jeg går i krigen for din rett til å si det. Og nå har vi altså kommet dit at vi ikke er villige til å offre
noen få barn for at du og jeg skal kunne si legekongen. Jeg savner den tida. Den gode gamle tida da du kunne si en indianer er en indianer. En tjukkass, det er en tjukkass. En lassaron er en lassaron. Før den der politiske korrektheten kom. Den gangen, vet du, hvis du lurte på om noen var homo, det var ikke sånn at du måtte være veldig forsiktig med hva du sa og hvilke ord du valgte. Det var ikke sånn. Nei, hvis det var noen som var litt sånn, så bare «Ei, er du homo eller?» Det var rett på. Det var ikke noe føss. Og hvis du visste, hvis du fikk vite at noen var homo, du husker hva vi gjorde da? Fikk tak i en sånn spraymaling, ikke sant? Så fant vi et offentlig bygg, og så kunngjorde vi det. Ja. Øyvind er homo. Det er borte. Det ble helt slutt på. På det byggefeltet der jeg vokste opp, så var det en ganske svær sånn grå transformatorkiosk. Og dette er en helt sann historie. Dette er helt sant. Så det var sommeren 79. Da hadde noen av gutta på feltet, de hadde finnet ut at Jørgen, som bodde i enden av veien, vi kjente ikke så godt, han var homo. Så da ble det kunngjort på vanlig måte på den transformatorkiosken. Men så gikk det litt fort. Så de glemte streken i øen, og så glemte de enden på slutten av Jørgen, så det ble stående «Jorge er homo». Og det sto der i mange år, både som et sånt litt sånn vemodig dokument over en tid som har vært, og også som et slags sånt varsel om hvordan kommentarfeltene skulle komme til. Så kom jo 80-tallet, og det var jo på begynnelsen av 80-tallet at den mørke, tunge skyen av politisk korrekthet kom sigende inn over landet. Antagelig fra Sverige. Du måtte jo begynne å både tenke over alt du sa, både, hvem er det som hører meg nå, ser over skuldra. Heftig tid. Jeg husker første gangen jeg merket det på kroppen. Det var 11-12 år, tror jeg. Jeg var hjemme, og mora mi stod og rørte i valbiffgryta. Så rukta på broren min og meg, og vi hørte på stemmen med en gang at nå var det noe alvorlig. Det var det vi skulle ha snakket med oss om noe som var vanskelig. Det hørte vi med en gang, så vi kom ned, det var tung stemning på kjøkkenet. Så gikk hun ba oss sette oss ved kjøkkenbordet. Så gikk hun bort til vinduet og tittet ut og passet på å få inn gardina. Så satte hun seg ned sammen med oss. Så la armene rundt oss, som hardt, mens det var vondt, og jeg så at sånn tårer som kom ut av øyekroken på ham. Og så sa gode guttene mine, jeg er lei for det, men dere kan ikke lenger kalle hverandre for mongo. Vi skjønte jo ingenting. Det har vi jo alltid gjort for det. Hva gjør det hele tiden? Hva er det som skjer? Hvorfor er det sånn? Det er bare sånn det er blitt. Og det er mer. Dere vet mora til Trine? Ja. Vi kan ikke lenger kalle deg for hore. Og han gutten, han nyinnfylt av gutten Benner, han som er adoptert. Dere kan ikke lenger kalle han for Ching Chong Chi, mamma. Men han er jo fra Chi. Han er norsk. De sier han er norsk. Bare gjør som jeg sier. De vil ikke ha noe bråk. Ok, mor. Ok, men blir det ikke 17. mai heller nå, da, mor? Mor! Mor! Hun snudde seg ikke. Hun gikk ut. Jeg så hva hun ristet i kroppen. Hun gråter. Hun var jo selvfølgelig bekymret for fremtiden for ungene sine, for landet. For først tok de øra. Og så gikk de etter bøkene. Ordet hottentott. Det er forbudt, ikke sant?
Så alle bøker som inneholdt Torbjørn Egners vise om Hottentotten Noah, de skulle vekk. Vi husker jo fortsatt denne lyden av de der trampende lærstøvlene ute i korridoren på skolen. 4-5 mann fra kommunen som banet seg vei inn i klasserommet, bar ut kasse på kasse med bøker. De tok atlasen, skoleatlasen. Det var jo tusenvis av skoleatlas den tiden som gikk rett på dynga. Fordi de inneholdt ordet Rhodesia. Den vitsen får alltid for lite. Så på et eller annet tidspunkt må jeg jo vurdere om det er vitsen, eller om det er dere. Det andre jeg tenkte på, det var hvordan kunne dette her skje? Tette ord. Og så husker jeg det jo. Det hadde jo vært en fredag. Med god stemning. Og dårlig skavla. Og jeg kunne også huske en stemme jeg kjenner godt. Ganske nær øret. Som sa noe sånt som: du, nå må ta det litt med ro. Nå må du være litt forsiktig. Og jeg husker at jeg da hørte det, så tenkte jeg: den beskjeden kom litt for sent. Og så gikk det 3-4 måneder. Så var vi ute blant folk, og så sa vi: nei, vi fikk så innmari lyst. Hva skal du si? Hva skal du si? Altså, sex i fylla, det er jo tabu selv innenfor ekteskap. Og grunnen til det er jo selvfølgelig denne merkverdige forståelsen vi har her i landet, nemlig at du er ansvarlig for det du gjør i fylla. Det er jo selvfølgelig ikke. Jeg forklarte her til guttungen: når du drikker, da får du dårligere vurderingsevne. Og hvis du ikke kan vurdere det du gjør, så er du selvfølgelig ikke ansvarlig for det du gjør. Jeg kødde dere, jeg sa jo ikke det. Jeg kan ikke si det da. Jeg mener det. Jeg sa det ikke. Da jeg skulle ha en samtale med sønnen min, så tok jeg først og googlet. For å få noen tips og innspill, ideer. Masse å finne. Masse greier. Og et av tipsene som går igjen, det er: bruk din egen erfaring. Jo, men jeg husker godt min egen pubertet, det. Og det var en heftig tid. Jeg husker ikke at det begynte. Og det har jeg skjønt, at det er jo ingen som egentlig vet hvordan det hele greia begynner. Altså, det er noe med at hjernen begynner å sende ut signaler til kjønnsorganene om å produsere kjønnshormoner. Og hvorfor det begynner, tror jeg ingen skjønner. Men for gutta da, så er det jo sånn at hjernen sender et signal ned til testiklene om å begynne å produsere testosteron for full guffe, ikke sant? Det er maksimalt trøkk fra dag 1, og åpne alle sluser, og så bare dynkes kroppen med testosteron. De går jo rundt, disse gutta, de går rundt til sånne dryppende testosteronkrutter, ikke sant? Er det noen som har hatt dem i hus? Det er jo helt rått. Det er jo sånn at bare du kommer borte rundt sånn her og gjør sånn, får du jo ereksjon med en gang. Jeg har faktisk sønnen min, og jeg har tatt opp igjen der jatakos tradisjon. Natt og gutten min, da kommer jeg og legger meg. Det jeg synes var mest, noe av det mest slitsomme i min pubertet, det var, som jeg husker, jeg tror mange kjenner seg, det var den der uendelige jakten på erotiske stimuli.
Altså, jeg vet ikke hvor mange bunker med ukeblad jeg har sett gjennom hos gamle tanter og på hytta på fjell og sånt. I håp om å bare få et glimt av et eller annet som kunne stimulere min syke testosteroninfiserte hjerne. Men det var jo innmari lite å finne, ikke sant? I Anders og hjemme og sånt. Men det var oftere endte jo opp med legesiden, og det kunne være ganske ordentlig. Og så saumfarte jeg bokhyllene til mutteren har fått det. For jeg tenkte, det må jo være et eller annet inni her, et eller annet sted. Det var jo en ørkenvandring. Jeg brukte jo måneder. Men, jeg ble krona med hel. Jeg fant den her. Bestseller fra 60-tallet. Ikke spør hvordan jeg fant ut, men på side 182. Der er det to setninger som har vært en viktig inspirasjonskilde for meg i en sentral del av livet. Jeg tenkte jeg skulle lese det for dere nå. Hele dagen elskelig. Soraima setter seg på meg for riktig å kjenne hvordan jeg er inni henne. Så jeg tenkte jo at dette må jo være noe for sønnen min. Så da jeg skulle ha den samtalen med henne, så hadde jeg den her, så sa jeg... For at du skal slippe å leite igjennom... Hva har jeg med deg her på deg? Jeg sier bare side 182. Han begynte å bla, ikke sant? Så sa han, det er... Ikke bla nå, det er erotisk materiale som jeg hadde glede av da jeg var på din alder. Så vent til du er på rommet ditt. Men pappa, i dag har vi jo internett. Det vet jeg jo, du har sånn e-bok, eller hva er det du prøver? Så han tok jo med seg, og det er jo utrolig hyggelig da. Det er, jeg har jo fått den her av far min. Det er mulig han savner den i kveld da, men det er... Men når det gjelder erfaringer ellers, så må jeg si at der har jeg lite. Altså, jeg, og det er fordi at jeg har jo, mitt liv har jeg stort sett holdt meg på matta her. Jeg har på en måte ingen sånn der heftige rusmiddelerfaringshistorie visst til, jeg har ikke det. Min erfaring med tilfeldig sex er liksom nada. Det er, jeg har liksom ikke noe å slå i bordet med. Og det er noe med det at de av oss som tilhører denne gruppa, vi er jo ganske få etter hvert. Vi føler oss ganske, det er ganske ofte at vi føler oss utenfor når vi er sammen med dere. Vi blir gjerne litt sånn harselert med, til og med noen ganger uglesett. Typisk eksempel er når jeg er ute med gamle kompiser. Drikker øl og jasser med gutta, ikke sant? Sitter rundt bordet på kaffeteriaen. Og så, ute på kvelden, det slår aldri feil, så begynner de å dra sånne røverhistorier, ikke sant? Som om de har gjort og vært borte og erfart og alt av det greiene her. Og det er typisk at det blir liksom den ene historien blir verre enn den andre, og så kommer de til meg, og så har jeg ingenting. Og da blir det blir sånn en klam stemning, og det blir sånn, folk kan bli litt sure, og så begynner de å slenge dritt, sånn at, ja, du har jo ikke levd livet, du har ikke noen livserfaring, og sånn. Jeg er sånn dritt der, ja. Jeg merker jo at dere også har noe av det samme. Og der står en sånn prektig P, liksom, som har livserfaring. Det er bare ett sted. Det er sånne som meg blir verdsatt. Der det faktisk fremdeles har status ikke har eksperimentert med rusmidler.
ikke ha masse sånn tilfeldig sekserfaring. Og det jo blodbanken. Og det tror jeg dere skal være glad for. Og en dag kommer dere eller unge som trenger blod. Velbekomme. Men det altså, blodbanken et kjempefint sted for sånne som meg. Du blir så godt tatt imot og ivaretatt, og det gir en sånn følelse av å ha verdi. Det er jo sånn når du skal gi blod, så det første gjør at du, hver gang du gir blod, så må du fylle ut et skjema om seksualvaner og brukt av blod. Sånne greier. Og når du har fylt ut skjema, så går du inn på et kontor sammen med deg som jobber der, så går du gjennom skjema sammen med deg. Det så hyggelig. Typisk eksempel. Har du brukt narkotika det siste året? Nei. Så bra! Og du har ikke byttet seksualpartner heller, ser jeg. Nei. Det jo kjempefint. Du skulle ønske det var flere som deg. Men, så... Det siste halve eller hele året så har det skjedd noe med min tenkning rundt disse tingene her. Jeg vet ikke om det er fordi jeg nærmer meg 50, eller om det er fordi jeg har hatt disse samtalen med sønnen din eller hva det er, men jeg har begynt å få en sånn gnagende emmen følelse at jeg har gått glipp av mitt. Det er masse jeg ikke har fått gjort i livet. Og dette har toppet seg ganske heftig sist jeg var på blodbanken. Jeg tror rett og slett jeg fikk en slags eksistensiell krise. Hvis dere vet hva det er, jeg vet ikke hva det er. Nei, jeg satt og fylte ut dette skjemaet. Og så var det noe med at hvert eneste spørsmål så jeg nå at jeg svarte jo nei. Har du prøvd dette? Nei. Har du prøvd det? Nei. Har du forsøkt dette? Nei, har du forsøkt det? Nei. Nei, ble det kreftelse på at jeg har levd et kjedelig liv? Har du gjort det? Nei. Har du gjort dette? Nei. Har du vært der? Nei. Har du vært her? Nei, nei, nei. Og mens jeg satt der og gjennomlevde denne krisen, så ble jeg ropt opp, og denne gangen var det en mann. Tre tegn. Han var, jeg tipper han var 15-20 år yngre enn meg. Og det var noe med, det er noen folk som har den effekten på deg, sikkert andre som har opplevd det en gang iblant, at du merker at her kommer det ikke til å gli. Altså, uansett hva jeg sier nå, så blir det feil. Det blir klønete, jeg kommer ikke til, det får det ikke til. Han hadde den effekten på meg. Han var også litt høyere enn meg. Og så hadde han litt sånn ubarbert, og så hadde han litt halvlangt hår med sånn klump som var her nå. Og så hadde han den der sykehusskjorta sin dandert da, tilfeldig, sånn at den der tatoveringen stakk så vidt oppover der. Han var så ekkel. Og så hadde han... Og så hadde han den der klisjé ying og yang greia rundt der. Men greia var jo det at du kunne se på den fyren at han hadde jo i løpet av sine 30 år på kloden 10 ganger så mye livserfaring som det jeg hadde. Helt åpenbart. Så sier han til meg: "Hey, I cannot. Bli med." Så jeg tassa jo etter da, som sånn dum bikkje, ikke sant? Så går han gjennom skjemaet mitt. Det er født i 68. Ja. Du har ikke engang prøvd marihuana. Og spennende sexopplevelser, det er ikke din greie.
er temmelig mainstream. Det er sex med menn, det har ikke streifet deg over. Jeg vet ikke om det teller, men... Jeg har vært med sånn... Runkering. Samme dag skulle jeg på byen og sjekke av tilfeldig sex. Så begynner du å tenke, ikke sant, rent praktisk. Jeg skjønte jo veldig fort at for meg, det toget er godt. Jeg har, som du har levd i et sånn stabilt samliv som jeg har gjort over mange år nå, så ligger du til deg, det ligger til deg en del vanlig. For eksempel da, et eksempel. Hvis noen kone og jeg går og legger oss, og hvis det da skulle være litt sånn eros i lufta, så spør hun alltid, Atle, har du husket å tisse? Og da har jeg som regel... Jeg kan ikke forvente at en eller annen dame møter en dag. Kanskje 10-15 år inn igjen da. Nei, så det... Og så har jeg begynt å få dårlig kne. Så det jeg kan tilby av akrobatikk, det er jo ingenting. Og jeg vet ikke, når flagler du det liksom, er det allerede bra? Så jeg fant ut at det går ikke, jeg la det på is. Så da bestemte jeg meg for at jeg går heller for illegale stoffer. Og det gikk kjempebra. Det hadde seg nemlig sånn at noen uker etter dette, så var jeg i en middag og tygde på et eller annet hardt, og der, vet du, så datt halve jekstern ned ut. Nei, det bare datt ut. Nå har jeg gått til samme tannlegen i over 20 år, så jeg fikk jo time dagen etter. Det var ikke noe problem. Og det jeg nå skal fortelle om det tannlegebesøket, det er helt sant, dere. Dette er helt sant. Jeg har jo kjent denne tannlegen i 20 år, cirka. Helt tilbake i den tiden da vi var snakket om at det skulle bli ulovlig med amalgam og sånt. Det ble det jo også etter hvert. Jeg husker jeg diskuterte det med han. Og han var sånn type... Nei, det har vi brukt i alle årene, ja. Det er ikke noe problem. Myndighetene kommer her og sier at vi ikke kan bruke det. Og jeg satt jo nikka med og sånn, men det var jo hyggelig. Og så, der har jo han, ikke sant, kjenner typen. Og nå satt jeg der da, han var på. Og så tittet han ned i det der svære tomrommet hvor det skulle være et tann. Så sukket han og sa han. Skått amalgam her, vet du. Jeg må jo bygge opp halve tannet her, ikke sant? Og det er plastgreiene vi har nå, det duger jo ikke til deg. Så gikk jeg litt rundt i rommet, så... Det var en sånn rar stemning, og så sparket han igjen døra til gangen. Så kom han bort til meg, og så sa han...
Jeg vet jo ikke om du er interessert. Men da amalgam ble forbudt, så kjøpte jeg opp restlagret. Så jeg har fremdeles litt igjen på bakgrunnen. For meg var jo det mamma fra himmelen. Liksom. Jeg fikk altså tilbud om å få et illegalt stoff inn i kroppen permanent. Jeg bare, ja! For meg, livet mitt er før og etter amalgam. Når jeg er ute med gutta nå, så er det sånn, er det etter andre, så er det minutter, så er det bare 30-40 gram rein amalgam. Helt ulovlig, ikke sant? Det at tenna det, tror jeg, det er jo selvfølgelig, det er alderen, ikke sant? Og jeg merker det, at jeg blir mer opptatt av helsa med alderen, og det er helt vanlig for folk. Og jeg merker også at jeg i økende grad setter pris på at helsemyndigheten og helsevesenet på en måte iverksetter ting, da, for å sikre helsa mi og alle rundt meg. Det setter jeg pris på. For eksempel det jeg tenker på nå, da, som skal komme, det er jo dette med sånn screening-undersøkelse for tarmkreft, ikke sant? Dette med at alle 55-åringer, så vidt jeg har skjønt, de skal få tilbud om en sånn slangvalp i rumpa. Ikke sant? For å sjekke det. Jeg vet det heter koloskopi. Og du må jo regne ut at det er at det kan spare 300 liv i året. Ja. Det er jo ganske bra. Det som er problemet med de undersøkelsene der, det er jo at erfaringen har vist at det er bare omtrent halvparten som møter opp. Så hvis alle hadde møtt opp, så hadde det kanskje vært dobbelt så mange, altså 600 kanskje, de som hadde vært spart hvis alle hadde møtt opp. Og det er klart det er, altså dette har jo med at folk har litt forskjellige grenser, intimitetsgrenser, altså det er jo mange av oss som synes det er på en måte litt over grensen at en fremmed skal stappe en slange opp rumpa vår. Halvparten av oss som det, synes det. Men jeg tenker at hvis vi mener alvor, at vi ønsker å spare så mange liv som mulig, så må vi jo gjøre det attraktivt å komme til undersøkelsen. Vi får lyst til å komme til den undersøkelsen. Og det er jo store gevinster å hente her. Altså, bare du øker oppmøtet med 1%-poeng, så har du spart 6 liv, ikke sant? Det er mye, mye å hente. Og det er interessant og litt nedslående å se hvordan helsepersonell og helsevesenet møter oss. Det har jo alle erfart, ikke sant? Hvis du går til legen med et eller annet i området her, koloskopi eller sånn gynekologisk eller noe med noe annet her nede, hva skjer da? Jo, da er det på med hvit frakk, ikke sant? Da er det stram i maska og etternavn og sterilt, og det virker nesten som de prøver å gjøre det så utrivelig som mulig. Men jeg tenker vi må tenke helt omvendt. Vi må tenke helt omvendt for å få folk til å komme her. Og her er alle gode råd dere. Jeg har et forslag, hvis dere er interessert. Mitt forslag er enkelt. Det er, la oss gjøre screening-undersøkelsen til en erotisk opplevelse. Det er en del som rykker på nesa. Men altså, vi kan ikke la dere, vi kan ikke la vår egen trippenhet forhindre oss fra å redde liv. Så dette må vi tenke. Altså, forslaget mitt er, vi kan begynne det enkle. Hva om vi bare rett og slett skrudd opp temperaturen litt, så blir det godt og varmt i rommet. 1%-poeng kanskje? 6 liv. Eller vi kan være hyggelig. Vi kan være hyggelig når folk kommer. Hilse ordentlig og kanskje ha på litt musikk. 30 liv. Hva om å gi en god klem? Dempe lyset litt. Skinnfell på bekken. Peis. 60 liv. Eller du kan ta den helt ut, og det er det jeg ville stemt for. Når du ligger på benken, et glass hvitvin. En røyk når du er ferdig. Det er ikke noen dårlig idé. Altså, jeg tror Bent Høie hadde vært helt for, men han støtter pasientens helsevesen. Han har ikke sjans
Hvis han foreslo det her, så hadde ikke sant, legeforeningen kommet, og sykepleierforbundet, ikke sant, profesjonalitet og koder og verdighet og masse ord, ikke sant, hadde fått med seg Kristelig Folkeparti. Reservasjonsrett, ikke sant, en med den andre. Jeg må si, for meg det et stort paradoks, altså, at norske leger, så det koster jo ingenting å stoppe fingeren opp i ræva på deg for den minste ting. Men hvis du ber dem ta på seg nettingstrømper for å være med det er jo dødfødt, det blir jobben nå. Jeg burde bare holdt kjeft. Jeg får ofte beskjed om å holde kjeft. Det argumentet jeg hører oftest for hvorfor jeg skal holde kjeft, det er du er en hvit, middelaldrende, heterofil mann. Dermed har jeg på en måte stemmerett til noe som helst. Det greit nok, det mye sant i det, at da har jeg på en måte en privilegiert situasjon i og med at jeg en hvit, middelaldrende, heterofil mann. Men vi skal ikke glemme dere. At den hvite, middelaldrende, heterofile mannen utgjør en ganske stor gruppe i samfunnet vårt. Og har mange viktige roller, ikke minst som skattebetalere. Altså, den dagen den hvite, middelaldrende, heterofile mannen ikke gidder mer. Da rister korthuset Norge i grunnbål. Da raser jeg og velferdsstaten og alt bare flyr fra bordet. Så jeg tror vi kan være enige om at vi gjør lurt i å prøve å sikre at den hvite, middelaldrende, heterofile mannen er noenlunde blid og fornøyd. Og da må vi tørre å kunne tematisere og snakke om de tingene som frustrerer den hvite, middelaldrende, heterofile mannen. Det skal jeg gjøre nå. La oss begynne med... Det mye å ta. Okay. La oss begynne med homser på Facebook. Bare for å være tydelig på det, når jeg sier homser på Facebook, jeg tenker på alle homser. Jeg tenker på en spesiell gruppe homser som jeg har mange av på min venneliste. Det den mannlige, middelaldrende homsen med god jobb uten barn. Og hva det? Jeg kaller den glad homsen. Slags motsats til hverdagsheteron. Hva er det med gladhomsen som irriterer den hvite, middelaldrende, heterofile mannen? Jo, det skal jeg... Jeg tror jeg best illustrerer det med å tegne opp et scenario. Det høst, det tidlig om morgenen, og det regner. Og det et forbanna leven å få på regntøy og våtter og dritt og møkk på de ungene. Men jeg får det til. Jeg får dem ut i bilen og kjører av gårde til barnehagen. Halvveis så får jeg telefon. Det kona mi. Jeg har glemt å ta med flaske. Og det jo tirsdag, og jeg jo en idiot som enda ikke har skjønt at hver tirsdag det tur. Stur. Og da skjønner jeg jo at Erik jo ikke møter med sjefen som avtalt i går. Men det jo ikke annet å gjøre. Jeg kjører tilbake, henter flaska, kommer ned i barnehagen, får ungen inn, og der møter jeg personalet. Og de spør jo om jeg har husket å sjekke på lus. Og jeg nikker jo iherdig, mens jeg tenker at jeg må øve mer foran speilet på å juge før jeg skal gjøre det. Ungene hyler og skriker mens jeg hyler i klæra. Og midt oppe så planter jeg albumet min i trynet på en av dem. Om det et uheld, det vet jeg. Jeg kommer ut i bilen, freser hjem, hopper ut av bilen, og skal til å gå opp til bussholdeplassen. Så får jeg et merkelig innfall. Jeg stopper opp, og så vender jeg meg mot huset, og så ser jeg på utgangsdøra mi. Så viser jeg fingeren. Det skulle jo ingen se.
Men i stuevinduet, der står konga mi. Og du, du får det da fortsatt husk å gjøre det samme. Og sånn står vi et halvt sekund, jeg skjønner at hvis jeg skal rekke neste buss, så må jeg rive meg løs og gjøre det. Så jeg ligger da på lang, langspurt opp på bussholdplassen. Jeg blir jo gjennomvått av regn og svette, men jeg rekker bussen, deiser ned i setet. Tar opp telefonen for å ringe jobben og gi beskjed om at det kommer for sent. Der har vi Facebook, og der har vi Håvard og André. De smiler så bredt i t-skjortene sine. Og så står det, det er så deilig i Roma. Jeg gjør en ting krystallklart. Jeg støtter disse gutta i alt det de har oppnådd gjennom 30, 40, 50 års hovedkamp. 100%. Alle posisjoner, alt de har oppnådd, det støtter deg vel ut. Full applaus. Men med posisjon så følger det også ansvar. Og det er noe med de der evinnelige bildene fra Barcelona, Berlin, Paris, som tikker inn midt i uka, hele året igjennom. Spesielt utom sesong når flyprisen er lave. Jeg skjønner jo, jeg har jo selvinsikt, jeg skjønner jo at dette handler om misunnelse. Altså, da jeg var liten, husk jo det. Altså, det å være homo da, det var ikke noen traktigheter. Det var ikke noe, ikke sant? Det var ikke noe bra. Men så har det endret seg, ikke sant? Det har blitt bedre og bedre og bedre. Og nå er det jo nesten sånn at det vipper. En av dem som så det her tidlig, det var Carl I. Hagen. I 2005, i forbindelse med Pride, så uttalte han, jeg tror det var til Aftenposten, og han traff spikeren på huet. Jeg siterer, man kan nesten få inntrykk av at det er bedre å være homofil enn heterofil. Og hva skjer? Hva skjer hvis den hvite, middelalderne, heterofile mannen plutselig innser det er bedre å være homo enn hetero. Hvis han plutselig skjønner at jøss, det er jo faktisk grønnere på den andre siden. Vi risikerer jo at den hopper over, ikke sant? Og hvis den hvite, middelalderne, heterofile mannen begynner oppover å gjøre, da har vi potensielt meget farlig situasjon. Altså da står jo Norge AS og rister, altså da er det slutt på Norge sånn som vi kjenner i dag. Altså da får vi en helt ny situasjon. Glamsen, han bryr seg ikke. Han er jo så opptatt med å sy seg nytt kostyme til Pride. Så kan dere, men dere kan jo selvfølgelig si at jeg overdriver, sånn, er det en reell fare? Er det en reell fare for at den hvite, heterofile, middelalderen mannen vil hoppe over? Jeg vet ikke. Jeg pratet med en kompis om dette her. Altså, vi snakket om dette med at måten homser agerer på Facebook truer velferdsstaten. Han er omtrent samme livssituasjon som meg. Så sa han, jeg vet ikke. Hadde jeg kunnet reise og lese romaner og sitte på kafé sammen med gode mannevenner, skulle jo mer enn gjerne bite i puta andre av fred. Nå har jeg holdt nivået her og stått. Det var et lite eksperiment, for jeg tenkte at vi må jo ha litt sånn gredde-stand-up, for alle skal med. Så det var jo forskjellig for drame liksom alle sammen. Og det funket. Jeg må si dere har høyt nivå, men dere har lavt opp. Jeg tror homsene har mye å lære av de uføretrygda.
Men ser, du ser jo aldri dem gå i sånne gjenger og rope yeah! Kult å være ufør. Det skjer jo ikke, ser du aldri. De legger jo aldri ut. Har du sett en ufør som legger ut bildet mitt i arbeidstiden at de liker på sånn drink? De har skjønt det. Og hvis dem en sjelden gang legger ut noe på Facebook, så er det sånn, så heldig er jeg som bor i dette landet, velferdssamfunnet Norge. Hashtag takknemlig ufør. Og det liker vi, hvite middelalderen. Vi tar god, gammeldags, ydmyk takknemlighet. Det setter vi pris på. Jeg tror det er flere grupper som godt kunne vist litt ved den takknemligheten. Jeg tenker blant annet, på de funksjonshemma. Jeg visste det skulle bli dårlig stemning. Men det må jo være lov. Det må være lov å spørre, hvor mange handicapplasser skal vi ha i dette landet? Da jeg var liten, da var jo det en kuriositet. Det var noe, hvis vi kjørte til Oslo, så «Ei, pappa, er ikke det en sånn handicapplass?» Det var jo eksotisk. Så det bredt om seg, og nå er det jo overalt. Og så er de alltid ledige. De kjører inn på storsenteret, og det er umulig å finne plass, men handicapplasset står der og lyser. Og så er de alltid de beste plassene. Har du sett det? Det er alltid rett ved inngangen, og det har jeg aldri skjønt, for er det noen som trenger en liten oppmuntring for å komme seg i bevegelse? Og så er det gratis. Ikke bare kan dem stå gratis på sine plasser, visste dere at dem kan også stå gratis på våre plasser. Hvis vi parkerer på dems plass, selv om vi betaler, så får vi bot. Dem kan stå gratis på vår plass. Hvis vi står på dems plass uten å betale, selv om vi betaler, så får vi bot, og det er ikke vanlige 300 kroners bot da, som du får hvis du glemmer å betale på en vanlig plass. Nei, nei. Det er 3 ganger så mye. Dette vet jeg. $900, det er ganske mye det, rett før jul. Jeg mener jo ikke at de som trenger hjelp, ikke skal få hjelp. Det er klart at de som trenger det, de må få hjelp. Men det er noe å passe på, så at ikke gresset blir grønnere på den andre siden av gjerdet. Vi ønsker jo ikke å oppmuntre folk til å bli funksjonshemmelse. Så er det jo ikke sånn lenger at du må ikke dra på butikken hver dag. Og med internett og ny teknologi, vi er jo nesten der nå at de funksjonshemmene egentlig kan holde seg hjemme. Og det hadde jo frigjort en del parkeringsplasser. En annen gruppe som jeg synes godt kan være litt mer takknemlig, det er utlendinger. Rett før jul så var jeg på et kjøpesenter. Jeg er mye på kjøpesenter, og da... Det var sånn ekstraordinær kveldsåpent kaos på parkeringsplassen. Og så kommer jeg kjørende og leiter, og så ser jeg en bil som er på vei til å rygge ut. Og jeg plasserer meg da strategisk. Men nei da, i det han rygger ut, så er det en annen bil som har kjørt inn og tatt plassen. Og han hadde stått og ventet, jeg hadde bare ikke sett den, så det var på en måte greit nok. Jeg ble ikke så irritert av det, for det er på en måte en del av spillet. Så jeg da at den bilen som tok den plassen, den var rimelig full av en somalisk familie. Jeg kjente at jeg ble litt irritert. Jeg klarte ikke å la meg å tenke at hvis den
ikke hadde kommet til landet. Så hadde jeg hatt en plass. Men ok, altså, dem hadde stått og ventet lenger enn meg, så sånn sett var det jo greit. Men de kunne jo godt ha gitt den til meg likevel. Men som en sånn liten gest. Takk for at jeg får være i landet ditt. Det er mulig det er å dra det for langt. Det som er synd, det er at systemet, sånn som den parkeringsplassen, ligger opp til at det blir gnisninger mellom innvandrere og nordmenn. Og da hadde det vært så utrolig lett å løse, så det er jo bare å ha egne parkeringsplasser for utlendinger. Det er jo spesielt når vi snakker om minoriteter og sånn, at vi hvite middelalderen heterofile menn får beskjed om å holde kjeft. For antakelsen er jo at jeg har ikke peiling på hvordan det er å tilhøre en sånn gruppe. Feil. Jeg tilhører en sånn gruppe, så jeg vet akkurat hva det er snakk om, for jeg er nemlig venstrehent. Eller som dere sier, kjeivhent. Eller som noen av dere også sier, kjeiv. Er du kjeiv, eller? Det er min barndom. Det er klare paralleller mellom venstrehandskampen, borgerrettighetskampen, homokampen, kvinnekampen. Vi har også blitt undertrykt helt opp til moderne tid. Jo, men jeg skal bruke meg selv som eksempel. Da jeg var ett år, så plukket jeg opp en fargeblyant for første gang. Det var et spesielt øyeblikk. Jeg brukte venstrehånda. Mora mi var der som et lyn. Reiver ut av handa mi og la han inn i høyre. Vi la han tilbake til venstre. Vi reide ut, la han tilbake til høyre. Og sånn holdt vi på. Hun slo meg ikke. Sier han. Men jeg skjønte jo, jeg merket jo allerede som ettåring at jeg var jo ikke det normale, høyrejente barnet som mor ville ha. Og så senere, for eksempel på ungdomsskolen. Jeg er jo så gammel at vi hadde jo sånn at når vi skulle føre inn stil, så brukte vi fyllepenn. Fyllepenn med venstre hånd, det er helt enkelt. Du gnir jo blekket utover, så du får beskjed om å sitte sånn, da, for å ikke komme bort i blekket. Så godt du kan, jeg husker 9. klasse, eksamen. Satt og førte inn stilen, prøvde å ikke grise for mye med det blekket. Og en av disse gamle mennene som gikk rundt, disse vaktene, det som gikk rundt. Og hver gang han gikk forbi meg, så ga han meg en sånn der hardt, sånn dult, i albumen sånn, bam! Det var dritvondt, tenkte jeg sånn, hver gang. Så var det en av de andre vakten, altså jeg, det var en god intensjon, altså han skulle sikkert hjelpe meg til arbeidslivet, ikke sant? Så var det en av de andre vaktene da, som det så ut som jeg reagerte på dette her. Og så sier han som dulta bort til meg, nei, han er kjeir, vet du, han er kjeir. Så lor hun da, begge to. Det var godt. Den skammen, altså den er jo fortsatt, altså skamfullheten å være på en måte feil, da. Den sitter jo i, altså det å gjøre eller være noe som ikke er sånn som det skal være, det er, jeg tror ikke det som er høyre skjønner det. Jeg har tenkt, altså en slags skamfølelse som kanskje dere kan tjene igjen, som blir noe av det samme, da. Det er mange som husker første gang de onanerte. Ok. Ja, jeg husker det, og jeg husker at jeg stod på rommet mitt, og så tenkte jeg, dette her er jo ikke normalt. Dette er jo ikke noe du skal drive med, dette er ikke riktig. Og da jeg var ferdig, så satt jeg på stolen min, og jeg kjente jeg var bare dryppende full av skam. Altså, jeg var så skamfull av hva jeg hadde holdt på med, akkurat da på mora min. Og hun skjønte jo tegninga med en gang, ikke sant? Jeg husker helt blikket, altså det blanding av sinne og skuffelse. Hun bare så rett på meg, altså sier hun, Jeg håper du brukte høyre hånda.
aldri klart å ljuge på mora mi, så jeg løfta skammens hånd. Så begynte jeg å grine. Og hun bare snudde på hæren og bare gikk rett ut. Snakka ikke til meg på 26 år. Sorry, det var vondt. Det var ikke troverdig. I manus står det 6 dager. Dere hadde trodd på meg hvis jeg hadde sagt det. Kanskje. 26 år. 6 dager hadde dere trodd på, tror jeg. Sorry, må holde meg til manus. Fra nå holder jeg meg til manus. Skal jeg være ærlig da, om å si at det jeg sa nå om at det er viktig å holde seg til manus, det står også i manus. Det jeg sa nå om det jeg sa i stad om at det er viktig å holde seg til manus, det står også i manus. Det er mange myter om oss som er venstrehendt. Det blir sagt at vi er mer kreative enn andre. Noen sier at vi er smartere, noen sier at vi er mindre smartere enn andre. Og det er ikke noe belegg for noe av det her. Men det er belegg for, som er spesielt med venstrehendthet, som ikke snakkes så mye om, det er jo at det er en klar overrepresentasjon av venstrehendte blant pedofile. Morgenbladet skrev det for 3 år siden, og jeg har sjekka studiene selv. Det er helt riktig, det er ingen tvil. Det er en klar overhyppighet av venstrehendthet blant pedofile. Og det er jo en kunnskap som ikke alltid, som er vanskelig å forholde seg til, på en måte. Litt ubehagelig. Men jeg tenker jo at vi er bare nødt til å forholde oss til denne kunnskapen. Og det er ikke så lenge siden det var vanskelig å på en måte forholde seg til at for eksempel at utlendinger var overrepresentert i en del kriminalstatistikk. Nå vet vi det, og kan forholde oss til det sånn som vi vil. Det er klart, hvis en utlending flytter inn i nabolaget, ikke sant, du setter jo sykla inn om kvelden, og du låser. Men jeg tenker, hvis en venstrehendt flytter inn, så passer det litt ekstra på unga, kanskje. Problemet er jo at utlendinger, de spotter dem en gang. Ikke sant? Det er ganske lett å spotte, som regel. Men venstrehendte, de går jo under radaren. Du veit ikke hvem i nabolaget som er venstrehendte. Men hvis det kommer en flyttebil, ikke sant? Å, det er nok utlendinger her, jeg ser det. Ikke sant? Men de venstrehendte, det ser du ikke. Og det skaper jo et etisk dilemma for sånne som meg, som er venstrehendt. Bør jeg på en måte annonsere det, eller tilkjennegi for nabolaget at jeg er venstrehendt, eller skal jeg la det være? Da jeg flytta inn i det nabolaget nå, så bestemte jeg for å gjøre det siste, og gjøre det kjent for de nye naboene. Så jeg tok rett og slett en runde. Jeg ringte på døra, og så presenterte jeg meg, sa hva jeg het, og så sa jeg, før det går noen rykter, og før dere hører noe, så har jeg bare lyst til å si det sånn der. Jeg er venstrehendt. Og det tok de kjempefint. Det var et par stykker som spurte, ja, er du pedofil, da? Og da svarte jeg, jeg har ikke hatt følelser i den retningen. Men hvilke følelser jeg har i morgen, jeg kan jo ikke utstede noen garanti. De tok det kjempegreit. Det var liksom helt dårlig. Jeg har jo merket det er veldig lite unge på besøk hjemme hos oss. Men det er også veldig dårlig. Jeg kan anbefale en sånn liten mistanke. Det er helt klart. Hva skal vi gjøre med... Altså, vi har jo venstrehendte, og noen få av dem er jo pedofile, da. Noen få av de pedofile begår jo overgrep. Spørsmålet er hva vi gjør med dem. Det går jo rett inn i denne diskusjonen om hvorfor vi straffer folk, tenker jeg. Det er jo mange grunner til at vi straffer folk. Men det de fleste er enige om, i hvert fall når vi snakker generelt, det er jo at det viktigste med straff er å forhindre nye kriminelle handlinger. Det er de fleste enige om, men så er det masse uenighet om vi bør satse på lange, harde straffer eller korte straffer, og her er det
flora av forskjellige meninger. Jeg var ute og kjørte bil for noen måneder siden. Så kom jeg ned T-kryss, og jeg hadde vikeplikt. Og jeg skulle svinge til venstre. Jeg hadde vikeplikt i alle bedre kanter. Men jeg var ganske stressa. Så på en eller annen merkelig måte så jeg ikke den bilen som kom derfra. Så jeg kjørte rett ut i veien, og han måtte jo bremse ned kraftig for å unngå sammenstøt, og ble jo rasende. Og det skjønner jeg godt, det var ingen tvil om skyldspørsmålet her. Jeg hadde jo brutt veitrafikkloven, det var åpenbart. Så jeg var jo spent da jeg så i speilet, litt nervøs, og sånn, hva blir straffeutmålingen her? Hvor mye tuting kommer jeg til å få nå? Og det er jo nettopp avhengig av hva slags syn vedkommende har på straff, hva slags personlighet jeg snakker om her, ikke sant? Noen av oss er jo der at vi tenker at jeg har ikke noe tro på straff, jeg. Vi må heller forstå dem. De folkene ditt utgjør ikke det, de bare vinker det, ikke sant? Som jeg likte bra med deg, ikke sant? Men dem er ikke så mange av. Og så er det de der fleste av, det er jo sånne som tenker at ok, her har det skjedd noe som ikke er lov. Det må ha en konsekvens. Så da må vi gi et tut. Et sekund, eller sånn. Det er det kanskje de fleste vil gjøre. Hvorfor gjør vi det her? Hvorfor gir vi det tutet? Jo, vi tror jo at vi er med på å forebygge nye kriminelle handlinger, ikke sant? Men du har jo andre da, som tenker annerledes, og det er jo de som mener at nei, straffer i Norge er alt for lave. De har tøffere, strengere straffer, og det er de folkene som legger seg opp i ræva på deg, ikke sant? Og ligger på ordene for hva det er verdt. Med god intensjon, ikke sant? Om å forebygge nye kriminelle handlinger. Så de tøffeste gutta, det er stort sett menn, det er jo de som vil at vi skal kjøre mye mer på dødsstraff, livsvar i fengsel, gjerne litt pisk. Og det er jo dem som ligger seg opp i ræva, men ikke nok med det, de bruker ordet for det det har vært, og så kjører de opp på siara, det har de vært med på, ikke sant? Og så får de fingeren. Ekstremt ubehagelig mens det står på. Men det som er fint med sånn type straff, da, fysisk straff, så det her blir en variant av, det er at det varer jo ikke lenge, selv om det er ekstremt ubehagelig, for de kan jo ikke ligge lenge i den fila. Så etter 2-3 sekunder så bare lar de legge seg på gassen, og så forsvinner de, og da har du zona ferdig. Det jeg opplevde den gangen her, det var en eksepsjonell utgave av den siste varianten. Han la seg bak meg, lå på hornet, en stund, så kom opp på siden av meg, viste fingeren, og så bremset han det. Så la han seg bak meg og begynte å følge etter meg. Det er klart, da begynner tanken å surre, ikke sant? Skal han følge med? Skal vi ut i et øde område og skal skyte meg? Jeg var jo, som jeg sa i sted, jeg var veldig stressa. Og det skyldtes at jeg hadde datteren min liggende i baksetet. Hun var 9 år, hun lå og hylte og skreik i smerte. Det jeg gjorde var at jeg kjørte av med første anledning, jeg var i busslommet. Så jeg spillet, han kjørte inn bak meg, og så kom han rasende ut av bilen med svær brande. Jeg sveiva ned vinduet, og så kom han bort, og så sier jeg før han får sagt noe som helst, jeg beklager, jeg er veldig lei meg for det som skjedde, jeg er så lei meg for det som skjedde bak der. Men du skjønner, altså, datteren min, hun har fått av sykkelen, jeg tror hun har brekt beinet, vi er på vei til legevakta. Jeg beklager, jeg er bare så stressa. Han lignet meg en gang. Gikk to med skritt tilbake og sa, nei, bare kjør rundt, det går fint, bare kjør. Og grunnen til at jeg forteller det er bare for å minne dere og alle om hvor viktig det er å få alle fakta, alle omstendigheter på bordet før du dømmer noen. Og jeg mener at det spiller jo ingen rolle akkurat hva som var grunnen til at datteren min gråt. Hun fikk ikke en ny iPhone. Jeg har en annen opplevelse som illustrerer noe av det samme. Jeg var i den lokale kirka der jeg bor, på konsert på kvelden, alle helgens dag, sent på høsten. Det er jo en veldig spesiell dag, det er jo da vi tenner lys og minnes de døde og sånt til. Det var også spesielt på flere måter, fordi at det var første gangen at Godan og jeg var ute av huset uten at vi hadde barnevakt med ungene. Så ungene var hjemme alene. Men de hadde det fint, de skulle se fotballkamp, Leeds, Manchester United og Tottenham og sånt, og det var fint. Inne i kirka så framførte da koret, eller kantoriet, de framførte en dødsmesse etter Rekviem. Og det var full kirke, og det var en fantastisk følelse å sitte der på første rad og kjenne
at kirkerommet ble fylt av sakral høyromantisk musikk. Det var så nydelig. Det var så mektig. Det var bare en flott musikkopplevelse. Koret sang så vakkert, og de hadde fire solister som stod foran. Det gjorde en kjempejobb. Jeg var også overrasket over at det var så bra. For dette koret, dette kantoriet, de består stort sett av amatører, men de tar oppgaven meget alvorlig. Det på grensen til å være litt selvfølgelig. Men de stiller veldig store krav til seg selv. Og de stiller store krav til publikum. Så skjedde det som ikke skal skje. Jeg kjente det vibrerte i lomma. Jeg hadde fått en tekst med. Først så klarte jeg å ignorere det. Fulgte meg på musikken. Så kom den der ubehagelige tanken sigen, ikke sant? Har det skjedd noe hjemme? Er det ungene som prøver å få tak i det? Jeg klarte ikke å legge den tanken vekk, så jeg bestemte at jeg bare nødt til å sjekke. Jeg må sjekke til. Så jeg tok hånda forsiktig, diskret, ned i lomma. Prøvde å lirke ut telefon. Jeg trodde ikke noen hadde ferska meg. Helt til jeg møtte blikket til en av solisten. Det var helt tydelig hva han mente om folk som sjekker telefonen litt. Men jeg hadde bestemt meg. Jeg skulle sjekke den telefonen. Fyren var rasende, det lyte ut av jeg på. Han borret blikket sitt rett i meg. Han slått ikke taket. Han syket meg bare helt ut. Selv om han sang, han så bare rett på meg. Nå så jeg at det var ikke bare han. Alle så, hele koret. Alle koret så bare på meg med samme nedlatende blikket. Jeg tenkte jo fremdeles på ungene mine. Måtte jo i hvert fall prøve å få sjekk av den telefonen. Jeg ble helt satt ut. Altså, jeg følte meg så liten og maktesløs at det er svære ord som bare overmelder meg. Jeg klarer ikke, jeg må gi opp. Jeg kunne jo heller ikke det. Altså, tenk bare skjønne en ulykke. Tenk om huset brant. Så jeg mobiliserte det jeg hadde av krefter. Tok hånda ned i lomma og tok tak i telefonen. Ganske riktig. Det var fra datteren min. Erik har veldig vondt i magen. Han gråter og gråter. Hva gjør jeg nå? Reis meg gå. Første rad midt under konserten. Så tenkte jeg, kan du sende en tekstmelding da og høre hvordan det går nå, men en ting er jo å ta imot og lese, en ting er jo å skrive litt under konserten. Men jeg bestemte at jeg gjør det. Jeg tar og sender en melding og hører hvordan det går da. Bli bare verre. Pappa, kom hjem! Da hadde jeg til valg. Jeg bare reiste meg opp. Giss gjennom salen. Koret var jo harnisk. Det hadde jo noe annet jeg kunne gjøre, så jeg bare banet meg vei ut av første rad. Kom meg ut i midtgangen. Tok peil mot utgangen. Løp nedover. Unngikk å møte noen. Tok tak i døra. Og endelig var jeg fri. Jeg kjørte det jeg kunne rett hjem. Guttungen lå jo på sofaen, det var jo ikke tydelig at han var syk. Det var ikke noe å kjøre på legevakta med hjem, kan du si. Det var bare rett på Ahus. I løpet av en time så var han på operasjonsbordet. Strukket med blindtarm, puss i bukhulen og hele greia. Det var et under at han ikke fikk blodforgiftning, sa han. Men det gikk bra. Det gikk bra. Han er helt fin nå. Men dette her har jo også hatt konsekvenser for meg i lokalmiljøet.
For folk driver og visker og tisker, ikke sant? Der han. Der han som brukte telefonen under konserten, altså ble uttatt. For eksempel når jeg tar bussen hver morgen inn til Oslo. Ingen som setter seg siden av meg lenger. De som jobber i kassa på Kiwi, det helt slutt på å ha en god dag. For de vet jo ikke, ikke sant? De vet jo ikke hvorfor jeg gjorde som jeg gjorde. Og det det som mitt viktigste budskap til dere i dag. Ikke døm noen før du har fått alle fakta på bordet og alle omstendigheter. Så mener jeg da at det spiller ikke noen avgjørende rolle hva det stod i de tekstmeldingene. Altså, ok. Jeg sa jo at det var fotballkamp hjemme, og det sa greia at jeg fikk jo oppdateringer fra min eldste sønn. Jeg tror dere skjønner meg når jeg sier at når det står 2-2 ved pause i en viktig Champions League-kamp, da drar du hjem. Dere med på det? Ja, tusen takk for støtten, og tusen takk for å ha vært super-tilleggen.